Mister er inne fra åstedet, der bombingen skal foregå. Alle sammen er nerver. Alle sammen er nerver, ok? Josef! Nå var det ferdig. Ja, vi går inn. Vidar, hva har du å sitte og kommentere den saken om at skolen her skal bli bombet? Og terrorisert av terrorister fra Al-Qaida. Nei. Hallo, jeg er i forkledning. Ja. Ja, gjør jeg det, ja? Yes, og her er den fredelige skolen som snart skal bli ødelagt. Alle sammen skal få fri! Det blir kjeft. Jeg er ikke avslørt. Jeg er ikke terrorist. Hæ? Jeg er ikke Osama Bin Laden sin tante kone.